Tusen takk. Tusen takk. Jeg veldig glad for denne anledningen til å presentere nasjonal faglig retningslinje for spedbarnsernæring. Som Ellen Margrethe nevnte, så ble den publisert i fjor høst, men det er nok ikke alle som er like godt kjent med den ennå likevel. Retningslinjen er laget som et verktøy for alle som arbeider med spedbarnsernæring. Og den består av anbefalinger for friske, fullbårne spedbarn fra fødsel og til 12 måneders alder. Retningslinjen er en revisjon av anbefalinger for spedbarnsernæring, som mange av dere kjenner, som ble utgitt i 2001. Det var på tide med en revisjon, i og med at anbefalingene var godt over 10 år gamle. Og dessuten så vi at det var et behov for å gjennomgå noe av kunnskapsgrunnlaget på nytt. Anbefalingen om fullamming til 6 måneders alder har i senere år jevnlig vært utfordret med henvisning til ulike faktorer eller utfall. Her er det listet opp noen av dem. Og da vi startet arbeidet med retningslinjen, så var det særlig kunnskapsgrunnlaget bak denne anbefalingen som vi ønsket å gjennomgå. Helsedirektoratet nedsatte en arbeidsgruppe bestående av næringsfysiologer, leger, en helsesøster og en representant fra Ammehjelpen. Arbeidsgruppen skulle bistå med revisjonen og ha en rådgivende funksjon med hensyn til anbefalingene. De ulike synspunktene knyttet til anbefalingen om eksklusiv amming var representert i gruppa, og vi hadde gode diskusjoner. Retningslinjen ble publisert i et digitalt format. Det vil si at den bare finnes på nett, helsedirektoratet.no, og ikke trykkes opp på papir. Den er inndelt i 2 hoveddeler. Den første delen av retningslinjen består av 8 anbefalinger som omhandler råd om morsmelk, morsmelkserstatning og introduksjon av annen mat. Den andre delen er anbefalinger for inntak av energi og næringsstoffer i alderen 6-11 måneder. Denne delen bygger i sin helhet på de nordiske ernæringsanbefalingene og vil ikke bli ytterligere presentert i dag. I retningslinjen så kan man klikke seg inn og finne mer detaljert informasjon. Kunnskapsgrunnlaget bak anbefalingene og også referanser. En brosjyre for foreldre og foresatte som er basert på anbefalingene for spedbarnsernæring ble publisert på nyår i år. Nå har vi akkurat gjort noen justeringer og skal trykke den opp i et nytt opplag, så nå vil det bli mulig å bestille den igjen på papir. Og denne brosjyren vil også bli oversatt til engelsk. Helt kort oppsummert aller først, så går anbefalingene ut på morsmelk i hele første år, leveår og gjerne lenger. Eksklusiv amming i 6 måneder, så sant mor og barn trives med det. Hvis barnet trenger mer mat enn morsmelk, bør fast føde introduseres fra 4 måneders alder, men ikke før. Og råd om morsmelk og annen mat må tilpasses hvert barn og hver mor eller hver familie. Jeg vil nå gå igjennom noen av disse anbefalingene i litt mer detalj. Hvert barn og hver familie har ulike behov. Som dere vet, og helsestasjonen kan og skal gi individuell veiledning. I forhold til tidligere så er det en tydeligere vektlegging av at råd om morsmelk og annen mat må tilpasses hvert barn og hver mor. Og det gis også eksempler på råd som kan gis i ulike situasjoner, både ved fødsel og ved 4 måneders alder. Fullammingsanbefalingen lyder som følger. Morsmelk er den beste maten for spedbarnet, og barnet kan trygt få morsmelk de første 6 månedene med tilskudd av D-vitamin, dersom barn og mor trives med det.
Anbefalingen slår fast at morsmelk alene trygt og bra de første 6 månedene, og at det i denne perioden ikke nødvendig å gi noe annet enn D-vitamin-dråper eller annet D-vitamin-tilskudd i tillegg. Jeg skal komme tilbake til litt av diskusjonen og vurderingene bak denne anbefalingen. Så vil jeg bare tillegge at spedbarn som ammes av mødre som har et strengt vegetarisk eller vegansk kosthold, de bør også gi supplement av vitamin B12 og jod. Så ha det med. Hvis barnet får morsmelk, men det likevel behov for annen mat, så skal barnet kun ha morsmelkserstatning sammen med morsmelk fram til 4 måneders alder. Eventuelt morsmelkserstatning alene hvis amming ikke mulig. Dette som i de tidligere anbefalingene. I anbefaling nummer 4 så det tydeliggjort at delvis amming bra. Og mor må gis god informasjon om at også delvis amming gunstig for både mor og barn. Og årsaken selvfølgelig morsmelkens innhold av aktive komponenter som gunstige for immunforsvaret, enzymaktiviteten, modningen av tarmen og opptak av næringsstoffer. Det komponenter som viktige for barnet og som morsmelkserstatning ikke gir. Helseeffekter for mor det blant annet redusert risiko for kreft i bryst, først og fremst, men også i eggstokker. Det i retningslinjen også tydeliggjort at barnet bør få fast føde dersom det etter fylte 4 måneder har behov for mer mat enn morsmelkserstatning. Og at helsestasjonen kan gi individuell veiledning når familien vurderer å begynne med annen mat. Noen barn trenger mer mat enn morsmelk når det 4 eller 5 måneder gammelt. Og det europeiske mattrygghetsorganet EFSA og den europeiske barnelegeforeningen ESPCAN de har ikke funnet noen ulemper ved å starte med annen mat som tillegg til morsmelk i alderen 4-6 måneder i Europa. Når barnet klart for fast føde? Det et viktig spørsmål. Tegn på at barnet kan trenge mer mat før 6 måneders alder, det utilstrekkelig vektøkning eller vekst. Barnet virker sultent selv etter hyppige brystmåltider dag og natt. Og barnet viser tydelig interesse for annen mat. Men når barnet modent for å kunne håndtere fast føde? Det det viktig å legge vekt på. Og det inkluderer god hodekontroll. Barnet skal kunne sitte og bøye seg fram. Det skal kunne gi signal om at mett, for eksempel ved å snu hodet vekk. Og det kan gripe mat og forsøke å føre den til munnen. For de fleste barn så inntreffer dette omkring 6 måneders alder. Når spedbarnet har fylt 6 måneder, så trenger det mer mat enn morsmelkserstatning for å dekke behovet for energi og næringsstoffer. Det fullbårne barnet født med et jernlager som begynner å tømmes når barnet omkring et halvt år. Derfor det fra denne alderen viktig å vende barnet til å få jernrik mat. Men det ikke slik at jernlageret tomt når barnet 6 måneder, og at kosten derfor skal dekke hele jernbehovet fra den alderen av. Annen mat bør introduseres gradvis som tillegg til morsmelken, og mengden økes i takt med barnets behov og signaler. Det anbefales at spedbarn ammes i hele første leveår, og gjerne lenger. Dette en videreføring av anbefalingen fra 2001. Verdens helseorganisasjon anbefaler amming de første 2 årene, som en global anbefaling for både lavinntektsland og høyinntektsland. I Norge så landet vi likevel i 2001 på en anbefaling om 1 år, og gjerne lenger, hvis mor og barn trives med ammingen. Og morsmelkserstatning det eneste alternativet til morsmelk i hele første leveår.
Annen melk skal ikke brukes som drikkemelk eller I grøt det første året. Retningslinjen inkluderer også praktiske råd. Dette var et av innspillene som kom I høringsrunden, den eksterne høringsrunden, at det var behov for mer praktiske råd, spesielt knyttet til dette med introduksjon av fastføde. Så vi tok inn en anbefaling om det. Annen mat skal jo da gradvis dekke behovet for energi og næringsstoffer, og all mat kan gis, men salt og søt mat bør man unngå I hele første leveår. Det ingen bestemt regel for hvilken mat man kan begynne med å gi barnet. Det kan være grøt, most potet og grønnsaker som blandes med morsmelk eller morsmelkserstatning. Det anbefales å velge matvarer med et høyt innhold av næringsstoffer som barnet trenger. Etter hvert kan det være grovt brød, andre grove kornprodukter, frukt, grønnsaker, magert kjøtt, fisk, bønner, linser, erter, poteter, fullkornspasta og planteoljer. Ofte så kan det passe fint med en kombinasjon av at babyen får spise selv og at man får litt hjelp. Den mest utfordrende delen av arbeidet med retningslinjen var anbefalingen om lengden av fullammingsperioden. Underveis I arbeidet med retningslinjen så kom det en oppdatert versjon av den systematiske kunnskapsoppsummeringen som ligger bak WHOs anbefaling. Og det var til god hjelp I revisjonsprosessen. Forfatterne gikk gjennom kunnskapsgrunnlaget med hensyn til varigheten av eksklusiv amming, relatert til barnets helse, vekst og utvikling og relatert til mors helse. Og I tillegg så var vi heldige nok til å ha en ganske fersk rapport fra vitenskapskomiteen for mattrygghet som tok for seg amming relatert til belastningen for miljøgifter. I denne Cochrane-studien så ble det inkludert alle relevante studier som sammenlignet eksklusiv amming I 6 måneder med eksklusiv amming I 3-4 måneder, og deretter fast føde sammen med morsmelk fram til barnet 6 måneder gammelt. Resultatene fra utviklingsland og høyinntektsland ble analysert og behandlet hver for seg. Og det var en rekke funksjonelle utfall hos barnet som ble vurdert og sammenlignet mellom disse to gruppene. Resultatet av sammenligningen var at man fant en signifikant forskjell I forekomst av mage- og tarminfeksjoner mellom de to gruppene. Dette ble også funnet I høyinntektsland. For de andre utfallene var det små eller ingen forskjeller. Cochrane-oppsummeringen legger vekt på funn fra en stor kanadisk observasjonsstudie fra Hviterussland, gjennomført på slutten av 1990-tallet. Studien sammenlignet fullamming I 6 og 3 måneder, og forskjellen I forekomst av mage- og tarminfeksjoner I første leveår var av størrelsesorden 40% reduksjon, eller 24 tilfeller per 1000 barn. Forskerne bak studien valgte nettopp Hviterussland, fordi mange forhold I Hviterussland på det tidspunktet var overførbare til vestlige land. Helsetjenesten var gode, hygienen var god, og det var god tilgang til sykehustjenester. Spedbarn I landet hadde lav forekomst av infeksjoner, blant annet på grunn av høy ammeforekomst og lav smitteeksponering, fordi de fleste barna var hjemme med mødrene sine de 2 første årene. Denne studien ligger til grunn for blant annet WHOs anbefaling om fullamming til 6 måneders alder, også for Europa. I tillegg til effekten på mage- og tarminfeksjoner fant forfatterne at fullamming til 6 måneder hjalp mor med å gå ned I vekt og forhindre nye svangerskap. Det siste av stor betydning, spesielt da I utviklingsland. Men fullamming selvsagt ingen trygg prevensjon. Det har kommet noen enkeltstudier som har adressert noen av utfallene I denne Cochrane-reviewen etter dette. Som blant annet har sett på allergi, men det ingen av disse studiene som rokker ved disse funnene. Noen har innvendt at WHO-anbefalingen om fullamming til 6 måneder laget spesielt for å beskytte barn I utviklingsland, hvor sanitærforholdene ofte dårlige,
Det mangler rent vann, og infeksjonsforekomsten kan være høy. Men dette en universell anbefaling som gjelder altså både for høyinntektsland og utviklingsland. Og både i nordiske ernæringsanbefalinger fra 2012 og i WHOs tiltaksplan for Europa fra 2014 anbefales eksklusiv amming i omkring 6 måneder. Det gjelder også den amerikanske barnelegeforeningen, det europeiske mattrygghetsorganet EFSA, den europeiske barnelegeforeningen ESPGAN og den britiske vitenskapskomiteen for ernæring. Så på bakgrunn av dette så besluttet helsedirektoratet å videreføre anbefalingen om fullamming i 6 måneder, men i en litt annen form enn tidligere, som i større grad tydeliggjør at hvert barn og hver familie ulike og kan ha behov for individuelle råd. Og alle spedbarn skal selvsagt overvåkes nøye med hensyn til vekst og sykdom, slik at tiltak kan iverksettes når det behov for det. Retningslinjen gir eksempler på differensierte råd ved fødsel over 4 måneders alder. Hvis mor på et informert grundlag om et tilbud om veiledning likevel ikke ønsker å amme, så møt henne med respekt og forståelse for det. Gi veiledning om riktig bruk av morsmelkserstatning. Hvis mor kommer godt i gang med ammingen, oppmuntre til fullamming, det vil si kun amming uten annet enn vitaminer og mineraler i tillegg. Hverken vann eller noe annet nødvendig. Når barnet 4 måneder, alt vel og barnet vokser som det skal, oppmuntre til fortsatt fullamming fram til 6 måneders alder. Hvis derimot barnet flater ut på vekstkurven eller ser ut til å trenge mer mat, gi råd om å starte forsiktig med fastføde. Hvis barnet har fått morsmelkserstatning, enten alene eller sammen med morsmelk de første 4 månedene, gi råd om å starte forsiktig med annen mat, slik at barnet vender seg til ulik smak og ulik konsistens. Morsmelkserstatning har lik smak hele tiden, i motsetning til morsmelk som tar smak av det som mor spiser. For barn som får morsmelkserstatning, så bortfaller argumentet om at annen mat kan fortrenge morsmelk. Spiseutvikling innebærer at barnet tilegner seg nødvendige ferdigheter for å spise selv, og få et kosthold som variert og som dekker behovet for energi og næringsstoffer. Målet at barnet skal få et godt forhold til mat og måltider. Spiseutvikling omfatter munnmotorisk og sensorisk utvikling, inkludert syn, berøring, lukt og smak. Se, kjenne, smake. Barn som fra starten av vender seg til å spise mat med ulik konsistens og ulike smaker, blir mindre kresende senere i barneårene. Det derfor viktig å tilby barnet mange ulike matvarer når det starter med annen mat. Dersom barnet tilbys en bestemt matvare gjentatte ganger, så øker dette muligheten for at barnet blir vant til å sette pris på smaken og konsistensen. Grønnsaker aksepteres for eksempel lett når barnet starter med annen mat og drikker en morsmelkserstatning, men ikke nødvendigvis like lett når det blitt litt eldre, rundt 2-4 år. Det likevel ikke grunnlag for å si at mat må introduseres innenfor et konkret aldersvindu. Dette har vi gått spesielt grundig gjennom. Brød med leverpostei smaker godt, men sharing is caring. Og når alle har fått litt, det på tide med litt dessert. Jeg vil gjerne rette en takk til arbeidsgruppen, spesielt også Nasjonal kompetansetjeneste for amming, Nasjonal kompetansetjeneste for habilitering av barn med spise- og ernæringsvansker, og familien på disse bildene, Simon, Bjørgun, Luna og Lille Neo, og vår fotograf, Ole Walter Jacobsen. Tusen takk for oppmerksomheten.